Forrige gang så begynte jeg med et korttriks, og det skal jeg begynne med i dag. Kan du bare peke på et kort? Bare peke. Der, ok. Dette er sånn som du skal huske? Ja. Dette er faktisk sånn som jeg skal få lov til å se. Klokka 10. Hvis jeg prøver å rive dette her litt. Sånn som dette her. Suleiman, kan du holde enden på den her? Sånn som det. Oi, har du gått? Sånn. Hvis jeg får dette her til. Det er veldig irriterende. Janne, ting må jo komme frem igjen. Har du mobilen din på deg? Hvis du knekker opp det, eller ikke knekker opp, men river opp dekselet på den. Oh, shit! Nei, det går ikke. Suleiman, du kan sjekke om det er en perfekt match. Inni mobilen til alle. Til deg har jeg noe litt mer spesielt. Jeg har her en nål. Hvis du kan ta den nålen og sjekke at den er ekte nål. Den er ekte. Kan du ta og plassere den på tunga mi, sånn at det ikke ser ut som at jeg ikke gjør noe tull? Ikke stikk den inn. Helst ikke stikk inn. Nei, da bare legger den fint over. Nei. Nei. Ikke prøv dette hjemme. Nei. Ja, har du vært på fisketur før? Ja. Er du? Kan du holde det? Nei, det går ikke an. Nei. Det er veldig viktig at du holder den stille nå. Herregud. Nei. Sorry. Hei! Jeg har en liten siste, men vi kommer til å bruke dette. Ikke prøve dette hjemme heller, og jeg tar av nålen. Og jeg kommer til å gjøre tåren litt kortere, for dette her gjør egentlig litt vondt. Ja. Sånn tørt rundt. Nei! Nei. Nei, jeg orker ikke! Herregud! Fy søren! Oi, oi, oi! Jeg orker ikke! Og for å være litt, gentleman-aktig, selvfølgelig du kan få en som souvenir. Nei, du himmelen!